Innover her ligger det største høgfjellsplateauet i Nord-Europa, Hardangervidda, som også er Norges største nasjonalpark. Der ligger Folgefonna med Norges tredje største isbre, og nede i dalen her, Lofthus i Hardanger, ei perle av ei fruktbygd. Hvor var forresten du en på ferie i år? Du var det, ja. Utlandet. Skam seg når vi har så mye vakkert her i landet. Aldeles fantastisk. I fire program framover nå så skal vi vise deg en del perler. Norsk natur som kan måle seg med det ypperste av resten av Europa, eller verden for den saks skyld. Vi skal være i Hardanger i kveld, men neste tirsdag skal vi på ridetur gjennom Dovres mektige natur. En så fremmed verden. Jeg hører egentlig hjemme i skogen, mens her er det nakent og goldt og kaldt. Kari Toft tar oss videre i serien med til Svalbard og nærkontakt med arktisk natur. Det er kjempetøffe fjell. Helt rått. Ingrid Langland Olderbakk avslutter så serien i denne omgang med øyhopping på Helgeland. Dette er Odda i Hardanger på begynnelsen av 1900-tallet. Nord-Europas mest besøkte reisemål. Hit kom rikfolk, keisere, prinser og sjeiker for å nyte vakker natur, høye fjell og mektige fosser. Så, på begynnelsen av 1900-tallet, kom de utenlandske industrieierne. På jakt etter to ting, gode havnetilhøve og fosser, som kunne produsere elektrisk kraft. I Odda fant de begge deler, og dermed var industrieventyret i gang. Aluminiumsverk, som senere ble erstattet av annen tungindustri, sinkproduksjon og et kjempesmelteverk midt i Odda sentrum. Turistene forsvann fra Odda. Her sto i sin tid Hotell Hardanger, det vakreste, største, mest fasjonable hotellet i hele Norden. Det ble til rådhus, og så sent som på 70-tallet, 1970-tallet, ble det unike bygget revet og erstattet av rutebilstasjon. Odda var ikke lenger noen vakker stad. Og i dag kjører de aller fleste raskest mulig forbi Odda. Men det bør du ikke gjøre. For det finnes fremleis perler i Odda, og ikke minst i Hardanger. Enkelte kanskje av et litt mer moderne kaliber. Du skal få bli med på en spektakulær tur nå, og vi skal enda opp langt inne på Hardangervidda. Den er fin. Til et eventyrlig vårfiske som bare de færreste vet om. Men først skal vi innom en litt mer moderne turistattraksjon. Her rann elva Tysso før i gamle dager, før hun ble lagt i rør.
Dette må kunne sies å være en av de mest bortgjømte stedene I norsk natur. Gjennom tusenvis av år har vasskrafta I elva Tysso grevet fram et majestetisk og spektakulært elvedjup. Hvordan fant du på å lage turistattraksjon ut av dette her? Nei, bare ta en kikk opp. Se opp dette her. Det jo noe flotteste jeg har sett. Ja, hvor er det? Det like alt. I dag går elva I røyr, men nå har naturinteressert ungdom funnet ut at slike, nesten tørrlagte elveløp, selvsagt må kunne brukes. Det I slike situasjoner en kan si å være bokstavlig talt I ett med naturen. Leikegrinn for hele familien. Nei, det bare kommer med slekter og venner og alt. Svigerbord og hele familien. Ja. Men du trenger ikke spesielle kunnskaper for å være med på dette? Nei, det jo ting med avstand, så det ikke så veldig ekstremt dette her. Men det veldig ekstremt rammer rundt dere. Ja, ja. Rung kile og... Så det jo en steiner som raser ned og kiler seg fast. Men trygt og trygg omgivelser, selv om det ser spektakulært ut. Så trygt du kan ha det I naturen. Ja. Vi halvveis, eller? Ja, vi cirka halvveis nå. To ansatte til, to barn til. Så vi må. Det ingen aldersgrenser? Hva det du? Nei, dette fint. Ja, fantastisk nok et dekkende ord. Og se på dette. Hvis du syns utsikten nede I elvedjupet der ikke var all verden, så skal du etter hvert nå få utsikt I bøtter og spann. For nå skal vi opp Himmelstigen, Norges tøffeste turistløype. Og elveløpet her, det det samme som vi juba I stad, men nå vi mye, mye høyere oppe.